Rega Kite, en helt ny høyttaler fra Rega. Rega er nok kjent, eller mest kjent for platespillerne sine, og ikke uten grunn. De lager noen av de flotteste platespillerne på markedet. Men de er også faktisk kjent for å lage veldig, veldig gode høyttalere. De har siden begynnelsen av 90-tallet hatt høyttalere i sortimentet. Denne høyttaleren vi ser her, Kiten, er basert på en høyttaler de har som heter RX1, som er laget i en mer sånn tradisjonell innpakning med trekabinett og pent finert og ene med det andre, men som koster 10 000 kroner. Så da er poenget, ok, hvordan kan vi lage en høyttaler som har minst like bra ytelse, men som koster vesentlig mindre? Og da er det disse kreative sjelene i England, Essex, som fant ut at ok, hvis vi støper et kabinett, i stedet for å tenke et tradisjonelt trekabinett, så har vi mange fordeler. Det ene er at du kan utforme kabinettet på høyttaleren, optimalisert for lyden. Det vil si at de har laget her kabinett som har redusert, altså redusert parallelle flater, som er veldig bra for rett og slett lydkvaliteten. Når du først har fått laget en støpeform og investert i maskiner, eller hva det heter, til å støpe dette her, så er det en veldig, veldig pris, altså et rimelig kabinett i produksjon. De har brukt de samme elementene som du bruker på den RX1 til 10 000 kroner. Det vil si det er elementer som de håndlager i England. Og det er også noe som bør nevnes, er at alle Rega-produktene, enten det er en platespiller til 3,5-4 000, eller en forsterker, så er det laget in-house hos Rega i England. De produserer elementene selv, de bruker naturlige materialer, og det er noe med at naturlige materialer er en fin måte å få naturlig lyd på. Litt klisjé, men det er faktisk et veldig godt poeng. Så de bruker papir i bassen, silke i diskanten, og så tuner de høyttalerne også sånn at det skal være minst mulig dildal og elektronikk som ødelegger lyden på veien. Denne høyttaleren kan du fint sette i en bokhylle. Du kan sette den på en lav benk. De observante vil kanskje se at det er en brakett her. Den kan du da velge å skru på eller ei. Hvis du ikke skrur den på, så får høyttaleren en svak vinkling. Så hvis du har den på en litt lavere benk, så vil du få en vinkling mot lytteposisjon. Hvis den kommer litt høyere, så skrur du på den braketten, og da vil høyttaleren peke rett frem. Denne høyttaleren her får du til å låte nesten uansett hvordan du plasserer den. Det er poenget. Og for oss som er litt nørdete, så er det jo slik at de har brukt et plastmateriale som heter phenolic resin. Og det materialet skal jeg faktisk, ja, finner vi en plattspille her. Det materialet de bruker i høyttalerkabinettet er faktisk det samme materialet som de bruker på plattallerken til Planar 1 og Planar 1 Plus. Dette materialet er veldig, veldig hardt. Det er faktisk det hardeste materialet som er kommersielt tilgjengelig. Det heter phenolic resin. Jeg synes jo alltid det er morsomt å si at det er det samme materialet som brukes som coating på en bowlingkule eller billiardkule. De har da, for å dempe vibrasjoner som eventuelt måtte oppstå, så har de brukt keramiske plater, 4 stykker, som er da limt i topp og bunn og på sidene, og som er da satt inn med et stag som gjør at dette blir dønn solid. Så det er en ganske artig måte å gjøre det på. Resultatet er at det er et lett og stivt kabinett, men det er ekstremt godt dempet. Men det aller, aller viktigste, som jo vi synes er morsomt med Rega, når de begynte å produsere platespillere i 1973, så hadde ikke det en sånn romantisk forhold til hva vinyllyd er. Det er ikke mofle, pofle, varmt og behagelig. For de så er det å lage en platespiller, snakk om å hente opp den informasjonen som ligger i hyllene, formidle det på en ordentlig måte. Det er ikke stereoanlegget som skal bestemme hvordan det låter. Det er ikke platespilleren som bestemmer hvordan plata låter. Det er det faktisk produksjonen som skal definere. Og noe av det samme ligger også på høyttalerne. De skal kunne slippe gjennom det som er av musikk, informasjon, ekstremt detaljert og fint, masse flott oppløsning. Mens lydsignaturen på høyttaleren, den skal være minst mulig. Det er musikken,
vinylen du skal høre på, det er ikke høytaleren. Så dette her er en fantastisk morsom nyhet. Koster 6.990 kroner. 30% mindre enn RX1, men faktisk med enda bedre ytelse. Og laget i England av folk som bryr seg. Det er veldig bra.